Det er den tida på året igjen. 2023 allerede godt i gang, men før jeg vender nesa mot Tears of the Kingdom, Final Fantasy 16 og alt det andre spennende greiene vi har i vente, kommer min siste hyllest til spillåret 2022. Så fort denne overproduserte montasjen av favorittspill fra tidligere år ferdig. Ingenting som ei lita toppliste for å få et klarere bilde av hvor spill akkurat nå, og hvor de potensielt på vei. Og så det jo gøy med lister på internett. Kanskje nummer 7 sjokkerer deg, ikke sant? Legene hater det, vet. Vi har allerede hatt våre årlige Level Up Awards i podcasten, men nå skal jeg omsider avsløre hva som topper min personlige subjektive Elden Ring. Førsteplassen det Elden Ring. Det var ikke så veldig spennende i år, så jeg bare sier det med en gang. Men ikke skru av videoen, fordi 10. til andreplass fortsatt et mysterium. Og jeg har jobbet skikkelig hardt med videoen, så ikke bare skru av. Please. Spillåret 2022 var nemlig mer enn bare Elden Ring, og nå kommer en kraftig og helhjertet shoutout til de 10 beste spillopplevelsene jeg hadde i løpet av året som gikk. Hvert eneste spill på denne lista kan anses som en brennheit anbefaling. Og det var såpass mange gode spill at jeg måtte ha noen honorable mentions. Jeg vet at noen synes det juks, men det jo bare flere spill. Mer av noe bra, liksom. Du sitter ikke på julaften og sier at det for mange gaver under det. Sonic Frontiers nådde ikke helt opp til topp 10 på lista, men det var likevel en overraskende god opplevelse, og bedre enn jeg noen gang trodde et open world Sonic-spill kunne bli. You can't rickroll someone by printing out the video. Rift Tracks The Game et av de morsomste spillene jeg noen gang har spilt med morsomme venner, så lenge man skriver sine egne vitser, og det en naturlig og smart utvikling av Jackbox-formeren vi har sett en del av i nyere tid. Like father, like daughter. Kelly! Her father drowned at sea, so the joke was actually very Vampire Survivors enda mer fastfood enn Peggle, og appellerer til min big dumb monkey brain. Men det også veldig gøy. Stray det mest kattepussete kattepussspillet som finnes, og i tillegg en kul, spennende og veldig creepy sci-fi-historie. Og til slutt, Rogue Legacy 2 en større, penere og enda bedre oppfølger til et av spillene som for alvor satte i gang roguelike-trenden for 10 år siden. Og med det teller vi ned de 10 beste spillene fra 2022. I år introdusert med vakre toner fra årets mest ikoniske musikkspill. Jeg kan si veldig mye positivt om Scarlet og Violet, men det var Legend som for alvor kapra Pokémon-hjertet mitt i 2022. I en serie som ofte kritiseres for å være safe og konservativ, fikk vi et spill satt i en ny tidsalder, med en ny type historie og massevis av nye spillmekanikker. Jeg håper så inderlig at det mye mer snappy kampsystemet, bosskampene og ikke minst den frie kastingen av pokeballer, finner veien inn i hovedserien i årene fremover. Dette spillet stappfullt av ideer som vel verdt å bygge videre på, og det gjorde meg mer optimistisk til Pokémons fremtid enn jeg har vært på veldig lenge. That's right, I was picked up to the video game Elden Ring. I was able to meet industry icons such as Mr. Miyazaki and George as well. Mr. Martin, George R. R. Martin was there. Not quite sure why he was there, what he was doing. He had a napkin. Se for deg en slags kombinasjon av A Short Hike og Breath of the Wild, i mindre skala med mye søt humor og en ektefølt liten historie. Da får du Lil Gator Game. Du spiller som en Lil Gator du bestemmer navnet på, som har en store søster som en gang var tidenes beste lekekammerat. Her var det full-on RPG-campaigns som ble satt sammen hjemme i hagen, men så ble storesøster voksen, begynte på høyere utdanning, og nå har hun ikke tid til å være med og leke lenger. Hva gjør man da?
Jo, man samler alle vennene sine og finner på en superlek som er så avansert og kul at hun umulig kan si nei, sånn at alt kan gå tilbake til sånn som det var, og storesøster slutter å være så voksen, og det er derfor det heter Lykke. Hvis du er fan av Final Fantasy Tactics, eller bare taktiske rollespill generelt, burde du ikke gå glipp av Triangle Strategy. Her får du ikke bare et bunnsolid kampsystem, men også en historie fylt med backstabbing, beintøffe valg og politiske intriger, et flott soundtrack og den samme HD-pikselgrafikken vi kjenner fra Octopath. En formidabel pakke, med andre ord. Spillet har muligens litt for mange cutscenes, spesielt helt i starten, men lar du deg rive med i historien til Serenoa og gjengen, er ikke sikkert du kommer til å synes at det gjør noe. I drew a knight, a happy little knight, and figured maybe we can put him in the game. And Mr. Miyazaki came bursting in, and he looked at my knight, and he said, "That man ate an entire baby." And then George, from out of nowhere, pops up and says, "And now he carries the plague of a million euphoric screams." Extraordinary. Jeg tror aldri jeg har vært så stiv i skuldrene som etter et par timer med Sifu. Dette spillet er nesten farlig intenst, men fy for smurte grønnflette så bra det er. På normal vanskelighetsgrad vil du få juling igjen og igjen og igjen, men så begynner ting sakte men sikkert å falle på plass. Plutselig er du hovedperson i din egen kung fu-film, og Sifu blir akkurat like tøft å spille som det er å se på. Det blir faktisk et av spillmediets aller mest tilfredsstillende kampsystemer. Etter rulleteksten er det også mer enn nok å finne på. Du kan samle collectibles, komme deg helt til siste boss uten å dø, eller gruble deg fram til hva du må gjøre for å få den hemmelige slutten i spillet. Fy fader. Sifu, ass. Prisen for mest unike visuelle stil i 2022 går mest sannsynlig til Obsidian-spillet Pentiment. Her inntar du rollen som den lærde kunstneren Andreas Mahler i den beskjedne landsbyen Tassing på 1600-tallet. Du kopierer og illustrerer religiøse tekster i en tidsalder der innholdet i disse tekstene ikke var tilgjengelig for alle. Maktkampen mellom klosteret og innbyggerne i Tassing er åpenbar fra første stund, og det viskes i gangene om starten på Martin Luthers kirkereformasjon. Det tar kort tid før liket til baron Rothvogel oppdages av munkene i klosteret. Feil mann får skylda, og Andreas må oppklare drapet. Derfra blir Pentiment et slags historisk point-and-click-krimspill, der du balanserer rollen som hobbydetektiv, kunstner og fredsforhandler i et turbulent samfunn som så vidt holdes sammen av teip og binders. Fanns ikke teip og binders på 1600-tallet? Jeg er så dum! Manuset i Pentiment er et av årets aller beste, med minneverdige rollefigurer, en moden og reflektert historie om religion og maktkamp, og en overraskende troverdig framstilling av perioden det er satt i. Ved første, andre og tredje øyekast er Tunic bare en veldig charmerende vri på klassiske Zelda-spill. Og det kunne fint vært bare det. Men for en stilig måte å lære mekanikkene på! Akkurat som meg og de fleste av dere som ser på denne videoen, vil jeg tippe skaperen av Tunic vokste opp med instruksjonshefter til spill på et språk han ikke hadde lært seg ennå. For det er akkurat det du får når du plukker opp sider til manualen i spillet. Ved hjelp av bilder og et kjent ord her og der, må du prøve å tolke deg fram til hva det prøver å kommunisere. Og det hele kulminerer med den kuleste questen i et spill i hele 2022. Kommer du deg gjennom The Golden Path uten å spørre internett, får du en spillopplevelse du ikke kommer til å glemme.
the first thing I drew for the video game was a witch, a cute little blue witch with a big hat. And I showed her with some pride to Mr. Miyazaki, and he looked at it for 30 straight minutes without saying a word. And then he turned to me and he said, "Put another woman on her." And I said, "Another woman, like on top, on her shoulders, on what?" And he said, "A little bit to the side." And so I did. And then he said, "Make her just a little bit visible." And so I did that. And then I got the fattest holiday bonus. Det som en gang var min soleklare favorittsjanger i hele spillmediet har hatt sine ups and downs etter gullalderen på PlayStation 1 og 2, og det har vært lett å bli litt desillusjonert underveis. Men av og til kommer det something a bit meat, yeah, noe som minner deg på hvor gode historiene i japanske rollespill kan være. Xenoblade Chronicles 3 er et sånt spill. Det er ikke nødvendigvis alltid historien som funker perfekt for meg, men den nailer det aller viktigste. Det fikk meg til å bry meg om en gjeng med rollefigurer som klarte å bryte ut av etablerte tropes og klisjeer. Det har noen vanvittig minneverdige øyeblikk, og ikke minst årets flotteste soundtrack. I tillegg er det imponerende å se hva dette teamet er i stand til å få ut av en nå 6 år gammel håndholdt konsoll. Der er de kanskje best in the biz. Det tredje eksperimentelle se på videoklipp av ekte folkspillet til Sam Barlow er også for meg det desidert beste. Skuespiller Marissa Marcel var i ferd med å bli et Hollywood-ikon, hovedrolle i de tre storfilmene Ambrosio, Minsky og Two of Everything. Men ingen av disse filmene ble noen gang publisert eller fullført, og skuespilleren forsvant under mystiske omstendigheter. Med det utgangspunktet starter Immortality, der du slippes inn i en slags database med klipp fra de tre filmene, inkludert uferdige scener, talkshow-klipp og bakomfilm, i håp om å finne informasjon om hva som egentlig skjedde. Hvor ble det av Marissa? Hva handlet de tre filmene om? Og hvorfor kom de aldri ut? Immortality er ikke nødvendigvis for alle, men hvis det først treffer, så treffer det hardt. Dette er en helt unik spillopplevelse med vanvittig mange lag. Det er fascinerende, det er ubehagelig, og det er rollefigurer i spillet som har bodd inne i hodet mitt siden jeg la fra meg spillet i august. Oppfølgeren til det briljante God of War 2018 er større og mer omfattende på nesten alle plan. En konsekvens av det er at det også blir hakket mindre intimt og fokusert. Det er mye historie å presse inn i et enkelt spill. Men likevel klarer Sony Santa Monica å fullføre det de begynte på skikkelig imponerende vis. God of War Ragnarok er bare kriminelt bra. Combaten er minst like tight og punchy som sist, universet er vakrere og mer levende enn noen gang før, og musikken gir meg frysninger. Ikke minst er det fortsatt en utrolig stilig og særegen tolkning av norrøn mytologi. Men det er ikke derfor Ragnarok kaper andreplassen på lista. For noen år siden hadde jeg aldri i verden trodd jeg skulle bli så begeistret for såpass mange rollefigurer i God of War-universet av alle ting. Men dette er rett og slett noen av de best realiserte spillpersonlighetene som finnes. Nesten hver eneste figur, og det er mange av dem, har flere dimensjoner og er skrevet bedre enn de aller aller fleste spillfigurer til nå. Historien tar seg tid til å gå i dybden på hvem de er, hvem de var og hvem de kan bli, med gode refleksjoner, ikke bare om dem, men om hele identiteten og fremtiden til God of War-serien. Jeg var spent på, og litt nervøs for, hvordan de ville fullføre historien om Kratos og Atreus.
Men dette er en genuint gripende far og sønn-historie fra start til slutt. Det var øyeblikk mellom disse to som faktisk klarte å knekke meg. Det er noen replikker og budskap her som vi har sett før i andre spill, men som får en helt annen tyngde og verdi når det kommer fra det som en gang var selve maskotten for hypermaskulint hat og sinne. Reisen til Kratos kan sees som et speilbilde av reisen til spillmediet, og det er sjelden vi får så klare eksempler på hvor langt vi har kommet. Det var for meg ikke snakk om at årets spill 2022 kunne være noe annet enn Elden Ring. Dette er et sånt spill vi bare får ett eller to av i løpet av en hel konsolgenerasjon. Et spill som smeller rett inn på toppen av sjangerdefinerende mesterverk. From Software fortsetter å brøyte seg gjennom spillindustrien med sin helt unike designfilosofi, og de har nå levert sitt største, mest omfattende og bombastiske spill. The team informed me that this world, unlike other From Software worlds, was to be populated by a great deal of fauna. And I drew a bunch of cute little animals. And then George burst into the office, pointed at my turtle, I think he was drunk, and he said, make it a pope. And so I made the turtle a pope. I don't know. Her er det nok innhold til å fylle 4-5 Dark Souls-spill uten at et minutt av det blir kjedelig, og friheten til å spille det på akkurat den måten du vil. Jeg har bestandig vært en sånn som plukker opp ett og ett spill og går videre. Ikke en sånn som finner ett drømmespill og bare bor i det. Men på under ett år har jeg tilbrakt over 600 timer i The Lands Between, fordelt over 4-5 ganske grundige gjennomspillinger. Første gang som en Twin Blade Dex Fighter, en gang som Battle Mage, en gang som en slags hellig ridder med gigasvære våpen, og en gang som Radagund. Elden Ring var bedre og større enn jeg noen gang turte å håpe på. Det er From Softwares magnum opus, og ikke minst deres store mainstream gjennombrudd. Og hvis du som ser på er en av de som ikke har hoppet på lasset enda fordi alle sier det er vanskelig, bare prøv! Drit i alle de som har gjort det til en greie å skrike «Git Gud» til nye spillere. Du trenger ikke å være noe god i spill. Bare følg med på hva spillet lærer deg underveis. Vær tålmodig, lær av feil og spør internett hvis du setter deg fast. Så er det alt du trenger. Jo, så er det en fyr på hest i starten. Han er ikke meningen du skal ta ennå. Bare gå forbi han. Jeg vet jeg har sagt det før, men jeg mener virkelig at dette er en av de sterkeste spillopplevelsene man kan ha akkurat nå. Det er en grunn til at vi i Level Up har blitt så frelst av FromSoft som vi har. Svensen. So there are flere grunner da, egentlig. I figured I was starting to understand what Mr. Miyazaki wanted me to make after a while. And so I drew a grotesque, nasty man with boils and a chunky, rusted armor. And he carried a curse. And Miyazaki came in and he said, very good. I like this. Can you make him eat shit? Og med det takker jeg for meg, og takker for følge gjennom enda et år her på Level Up-kanalen. Håper du har kost deg med det som har skjedd på kanalen i 2022, og ser frem til alt det som kommer i 2023. Kanskje til og med backer oss litt på Patreon hvis du har mulighet til det og synes det er verdt det. Tusen takk for enda et år. Ta vare på dere selv og hverandre, så ses vi snart i en ny video.